Vikar etter Lygne for å møte den, Tor Ingar Jakobsen. Hallo, det er Torbjørn. Du, jeg litt grann forsinket. Jeg i Kolbu nå, så jeg tipper at jeg på Lygne sånn kvart på omtrent. Da ses vi. Ja. Hva gjør de musikerne på bygda? De møtes de djupeste granskaugen. I djupeste granskaugen møtes de. Lygna setter ute der. Hvor Ingar her? Der han. Her har vi en. Oi, trodde det var mer fjørbelastning. Tor Ingar. Alla trivelig. Veldig koselig. Tar du kontoen på en måte? Så Tor Ingar er jo, du er totning, du ikke det? Jeg totning. Totning fra, Sleppa? Ja. Du fra Sleppa? Jeg sleppling. Fra Sleppa til, Broadway? Det var egentlig veldig tilfeldig. For det var at en musikal, som da heter Under the Hat, de trengte en ny komponist. Og så annonserte de i et sånt Broadway-fagblad etter en ny komponist. Helst noen fra Sletta. Helst noen fra Sletta var det spesielt. Det var kriterien. Ja, det stod der faktisk. Ja. Så sendte jeg inn en søknad med da eksempler til ting jeg skriver før og sånt. På moroskyld mest. Så ventet meg at jeg var så heldig å få jobben til slutt. Det er, jeg vet ikke om det er mulig å klæ på seg en arm, men sånn har jeg selv kristikk med den andre. Okay, nå var vi ferdige, nå er vi enige om at dette var kjempekoselig og vellykka, og nå begynner det å snø ute. For en idyll. Takk for nå. Takk for nå. Veldig trivelig. Veldig trivelig. Halla. Halla. Alt utstyret ditt. Det flott. Det flott. Utstyret mitt. Å, utstyret. Utstyret mitt. Nå skal jeg puste hendene mine, og så skal jeg stramme. Jeg husker alltid å ta på meg når jeg går inn, men jeg pleier alltid å gå ut med minst en sånn. Jeg, den ene blir ofte ødelagt, så den detter av uten at jeg legger merke til det. Går jeg ut, og så setter jeg meg i bilen, og så har jeg noe blokk på. Bære underholdning. Nå er det liksom reggis-avdelingen på tannstedet som får gjennomgå her nå. Nå har Johan påstår at den kan du. Kan du den? Det er flaut, det er flaut, det er flaut, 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 og bare kunne tygge grøt, grøt, grøt. Ja, men Jakobs spørsmålet er, har du hørt den sangen? Jeg har hørt den, jeg var liten, jeg har ikke hørt den siden da, eller siden den videoen du viste meg med den forrige gang, du sa. Tannhelsetjenesten på Toten er godt skolert i kulturelle aktiviteter, det er konklusjon. Hvis jeg hadde til han med tannlegen da, så holdt jeg liksom på øvelsen. Liksom. Hallo, altså, liksom. Så det er liksom, hallo, hjelp meg, skal jeg gjøre meg nå.